Som noen er i stand til å slå Morris Green. Her ser vi for øvrig finalefeltet, der Aha Mokeke er med, altså. De begynner å line opp, og vi skal la Lars overta og presentere utøverne. Ja, vi har ryggtavla til en veldig interessant kar her i den innerste banen, nemlig Bernard Williams fra USA, som er nummer to i det amerikanske mesterskapet i år. Han har løpt på 9,96. En artig fyr som for øvrig opptrer som stand-up-komiker av og til når han har tid hjemme i Los Angeles. I bane 2, Brian Lewis fra Sacramento i USA. Har to mesterskapsgullmedaljer i stafett, blant annet i OL i Sydney i fjor, men nå har han ikke kvalifisert for Edmonton. Det er derimot Arthur Bolden, som løper i bane 3, har 9,97 i år. Ikke deltatt i noe Golden Knicks-stevne før Oslo, men ble nummer 2 i Lausanne, bak Morris Green. Og så i bane 4, Tim Montgomery, som jo var en gammel treningskamerat av Amo Keke, da han bodde i USA. Årets amerikanske mester, og så japaneren Nobuharu Asahara, som bor i Austin i Texas. Blant annet trener med Obadiah Thompson fra Barbados, som ikke er her, som var påmeldt, men som ikke er her. Og så da i bane 6 og nærmest tribunen. Det er jo intimt og godt på Bislett. Am og Keke. Kan nesten føle pusten til publikum langs 100 meter når han setter i gang. 10.31 hadde han i forsøket, og vi minner om at VM-kravet er på 10.26. Det har jo John Ertsgaard da greid i år allerede. Det er fine forhold. Sola den varmer i hvert fall i startområdet på Bislett, og så løper de inn i skyggen. Det er, etter hva vi kan se, svak løft i flaggene i riktig retning, så det skulle være helt perfekte forhold. Og vi minner også om Bislett-rekorden på 9,94. Den har Dennis Mitchell fra USA. Så følger vi Arthur Bolden, spesielt da i bane 3. Klar. Ja, så er det ny omstart, eller feilstart. Og, hvem var det som fikk han nå, Lars? Jeg tror det var Arthur Bolden. Ja, muligens er mannen nærmest Amokeke også tidlig ute, men vi ser at Bolden er rød drakt, og Amokeke er tidlig ute. Vi får se. Det er ikke så lett å se det fra den vinkelen som vi har med nærbildet fra siden. Vi får vel snart greie på det. Nå skinner sola litt på sprinterne på starten. Det er de vel glade for, for er det noe sprintere liker, så er det litt god temperatur. Okay. Det er Arthur Bolden som har fått Ja, dette er vel Marius Bakken som snart begynner å se mot startstrek på 5000. Starter klokka 9, men nå altså 100 meter finale, men vi gjentar Bernard Williams i bane 1, Brian Lewis i bane 2, Arthur Bolden i bane 3, Tim Montgomery i bane 4, Asahara fra Japan i bane 5 og Amo Keke i bane 6. Her da Arthur Bolden i bane 3. Klar. Ja, så var det en fin start på Arthur Bolden i bane 3. Meget bra også på Tim Montgomery, men det er Bolden som leder. Knepen foran Montgomery, men det er Montgomery som går frem og vinner på 9,84. 9,84, det er en fantastisk tid, og den er godkjent. Det er 2 sekunder med etters medvind. Helt perfekte forhold. Det er jo den neste raskeste tiden i verden. Det er bare Morris Green som har løpt raskere noensinne på 9,79. Under godkjente forhold. Ja, det var... Du må hjem og trene nå, Jon. Ja, Donovan Bale har også 9,84. Skal han henge med det der, så... Så må han gjøre litt mer enn det vi gjorde før i dag. Men hva var det? Han har ikke vondt i beinet, Montgomery. Han fikk en krampe. Og... Ja, ser sånn ut. Og det koster en ny løp på 9,84, altså. Ja, en formkrampe, det der. Formkrampe kaller vi det. Ja, det heter det. Ja, det var en kjempestart på Arthur Bolden, også faktisk raskere enn Tim Montgomery. Men så kommer Tim da,
som har norsk manager, nemlig Vicente Modal. Og her kaster han seg fram og vinner altså på 9,84. Jeg tror det bare Donovan Bailey og Bruno Syrin som har løpt på den tiden. Og så har Maurice Greene 9,79 som verdensrekord. Det en avslutning I Green-klassen det der. Ja, fantastisk bra avslutning. Han holder helt inn og holder... Han ser som han litt ut av mønster, men allikevel så kommer han mye raskere på slutten. Og det var helt rått løp. Kjempetid også på Hato Bolden, 9,88. Og også Bernard Williams går under 10 blank på 9,99. Og Nobuharu Asahara setter japansk rekord på 10,02. Så ikke snakk om at Bislett ikke ligger for sprint. Nei, men det har vel aldri vært kjent som noen store sprintarena, men vi må kanskje revurdere oppfatningen, Lars. Ja, det ser sånn ut. Det sånn at gamle dekker raskere enn nye, så det kanskje det som dekksvolumen blir gammel nok, og nå kommer Andreas. Ja, midt I jubelen etter 100 meter, så skal vi se på Andreas Torgilsen. Nei, han når ikke fram til 80-metersstreken ennå I dag, Andreas. Har vi Pål Berntsen med oss? Ja, der er jeg. Hva sier du om innledningen til Andreas? Jeg synes han virker litt krampaktig. Ja, du har rett. Han egentlig løs å lede, men han synes nok det mye folk og litt annerledes foran, for han går veldig tidlig, og du ser at han får ikke kontakt I spyd I det hele tatt, så han går veldig langt ut på siden, så han mye, mye mer inne. Han må bare roe seg ned og holde venstre skulder, så går det å skille mye lenger. Ja, når du ser han går tidlig, spyd, han går rundt for tidlig, han er ikke tålmodig nok. Han ikke tålmodig nok, han skal ligge på tvers, stembeinet går I bakken, men da har han nesten kastet allerede, så det ikke så bra. Det det klassiske for spydkastere, det ikke det når presselivet blir litt stort? Jo, det vil jeg si, og det litt artig at det en som nesten 40 år her som går bort og leder dette reset her, sånn, så det håp på oss gamle gutta også. Ja, det det. Ja, 78-70 økte han til I hvert fall, Andreas, som på femteplass. Og så det Dag-Erik, nå. Hey to Bolton, how are you satisfied with your run? You can look at it here and make some comments on it. It was decent. I mean, I knew Tim was coming out here to run fast today. And I would have liked to win, but it's good to be back in the 9-8s, man, because I've been feeling a little under the weather. My coach just told me to come out here, give it my best, and, you know, 9-8-8, I'll take that. Honestly, were you surprised that Tim Montgomery was so fast today? No, Tim is ready this year, so I'm not surprised. We had a nice win, and that helped us. Ja, det skjønte vel hva han sa, men han sa det var deilig å være tilbake på 9-8-tallet, og han visste at Tim kom, og han var ikke så veldig overrasket, så vidt jeg kunne forstå. Men dette jo en glad gutt, og gutter, Jon Nertskog, Geir Moen, nå har dere sittet her lenge, og vi vel enige om det. Når tid skal dere ut neste gang og forsøke å løpe fort? Det på tirsdag I Stockholm? Nei, der det bare 100, og ikke 200, så ingen skal løpe der, så det begge skal bli aksjonen I Finland om en uke. Akkurat. Men da skal dere ha lykke til, og takk for at dere stakk inn om en tur, og så vi enige om at vi trår til neste gang. Vi får gjøre det. Ja, det mye som skjer her. Jeg vet ikke riktig hvor vi skal gå, men Marin Jones vist nå klar.